Opp med armene, folkens. Opp med armene. To minutter hver dag, det er dagens budskap. Hvorfor skal vi komme tilbake til? Men Anders og Lennart, først to ord om hvorfor dette her kan være kjempesmart å gjøre i det daglige. Dette her kommer fra amerikansk forskning, og det er en ganske ny ting. Og det som viser seg at vi vet alle hvordan folk leser når det går noen kommer inn i et rom, så ser du noen som kommer inn og tenker sånn, åh, de har hatt en god dag. De bærer seg selv flott, og de har liksom selvtillit. Og så er det de som kommer inn og så ser du litt sårbare. De er litt sånn, de har hatt en dårlig dag, de føler seg litt trist. Det som er interessant nå er at dette virker begge veier. Så ikke bare inntar vi sånne stillinger hvis vi føler oss trist, eller hvis vi føler oss kraftfulle. Men når du står i det vi kaller en kraftstilling, kun i to minutter, så påvirker du faktisk helt ned sånn at du kan måle de hormonene. Både liksom hvordan du føler deg, og hvordan du har det. Er det sant? Men hvis jeg står i tre da? Hvis jeg står sånn støtt? Jeg hadde ikke så god tid på forskningen, så de holdt seg på to, men det hjelper sikkert bedre. Men det funker. Det funker, det vet vi. Jeg vet ikke om det funker på ryggsmerter, og det gjør det det? Jeg tror det gir deg en god start, men det er ikke en direkte ting på ryggsmerter. Dette er bare en av flere sånn konkrete tips og råd som jeg har lyst til å ha med i boken, sånn at folk kan gå ut og si sånn, ok, dette kan jeg gjøre kjapt, og du får en god start på dagen. Og vi bruker den også mye i boken på øvelsene, sånn at hvis du tar fem minutter om morgenen, enten om det er for styrke eller bevegelighet, avhengig av hvilken faktor du skal jobbe med, så i tillegg så får du den der gode boosten av sånn, gode hormoner og følelse. Veldig, veldig bra. Og den boken du nevner, det er jo denne boka som dere to har gitt ut nå. Frisk rygg, en praktisk guide til frisk rygg altså. Mindre smerte, sterkere rygg og atletisk holdning. Og det ønsker vi jo alle mann. Men faktum er jo at halvparten av oss har vondt i ryggen fra tid til annen. Vi går rundt, vi har kink, og det er stivt, og det ene med det andre. Og vi rykker av gårde til kiropraktor eller fysioterapeut som dere er. Og så kommer dere og sier at det er jo helt unødvendig. Veldig mye kan man fikse selv. Ja, veldig, veldig mange av ryggplagene er helt ufarlige. 95% av ryggplager er ufarlige, går raskt over og kommer av en av disse åtte faktorene. Så i boken så har man prøvd å tenke litt bredere enn bare typisk styrke og bevegelighet, sånn, og går inn også på dette med søvn og hvile, på kosthold, på flere faktorer, fordi det er flere ting som påvirker ryggsmertene. Og det har vi laget en veldig enkel test på, som du finner på ryggbok.no. Der du kan gå inn, hjemmetest, ta fem minutter for å finne ut hvilken faktor bør du jobbe med, enten du ønsker å forebygge nye plager, eller om du har vondt nå. Og da snakker vi om styrke og bevegelighet og en del andre faktorer som spiller inn i forhold til ryggsmerter, ikke sant? Ja. Men hvis, la oss si, jeg har kink i ryggen, og skulle prøve å liksom håndtere den situasjonen selv, er det å anbefale? Er det det dere sier? Altså det er at det finnes veldig tydelige retningslinjer og spørsmål skal man gjennom på når du bør oppsøke lege. En av de viktigste tingene er at er du usikker, så bør du oppsøke lege. Ellers kan du inn og så kan du se, de ligger inne på ryggbok.no, så ligger alle de spørsmålene, så du går inn og så tester deg selv, så ser du, er dette tegn på at jeg bør oppsøke lege? Det er et veldig tydelig tegn på når du kan regne med at dette kommer til å gå over av seg selv. Og en av de tydeligste tegnene er hvis du ikke har hatt det før, hvis det er lenge siden, hvis smerten ikke har vært så lenge, hvis du ikke har utstrålingen ned på knærne, det er flere sånne tydelige ting. Så da kan du fort gå inn der, så kan du lese det, og så kan du ta et valg. Bør jeg oppsøke en behandler for å finne ut om jeg kan være i den 5% der det kan være greit å behandle eller se på? Eller skal jeg bare følge de rådene som finnes fra ekspertene som svarte i boken, med eksperter der? Nemlig, og da finnes det altså, hvis man går utifra, eller man vet at smertene er ufarlige, og man kan, og det er de aller fleste, så er det en del øvelser som dere går god for, som man trygt kan prøve. Og dere skal vise i hvert fall en, kanskje den beste øvelsen, som vi alle kan gjøre i tillegg til dette her da. Ikke sant? Ja. Da kan du legge deg, er det Anders eller er det jeg? Og jeg har lyst til å bare gi en sånn kjapt intro, for det er det som er viktig når du har vondt i ryggen. Så må du tenke, du kan tenke på ryggen litt som et tog. Altså vi beveger den hele tiden, han er alltid med oss. Men hvis det skjer noe uventet, så er det på med nødbremsene. Og grunnen til at de nødbremsene kommer på, det er bare for å kontrollere akkurat i det øyeblikket, sånn at ryggen kan få en sånn oversikt. Hva er det egentlig som skjer her? Problemet er at vi har ikke noen god måte å løsne de nødbremsene på igjen, så får av den spenningen for muskulaturen. Sånn, da må vi gå inn, og så må vi lirke og lure, sånn at vi sakte kan få dette slippet opp igjen, og begynne å skjønne at ja, men det var ikke noe farlig. Her er alt som normalt, det kan bevege meg. Og denne øvelsen her, det er en fantastisk god øvelse for det. Og det var litt artig, før sending så var det noen som kjente igjen øvelsen. Åh, ja, det er en kjempegod øvelse. Ja.
Og det er rett og slett bare med å ligge her. Dette, bare den posisjonen vil ofte kjennes god ut hvis du har vondt i ryggen. Så det kan være veldig behagelig å ligge der. Og mange velger å sove med en pute under knærne. Rett og slett for å komme inn i en sånn stilling. For det slipper av mye spenning fra hoften. Nå når Anders ligger her, så kan han begynne å prøve å ta ut bevegelsen. Kanskje svaie litt, eller krumme litt i ryggen. Ofte blir du overrasket over hvor mye bevegelse du kan ta ut. For selv om ryggen kjennes kjempestiv ut, og du går rundt sånn når du har vondt, så kommer du ned og kjenner at det er masse bevegelse. Og selv om man har vondt, så skal man gjøre dette her. Altså. Ja, det. Eller når man har vondt, skal man gjøre dette. Og du skal gjøre det lett. Det skal ikke være sånn at du skal presse, du skal bare behagelig. Og så kan du ta fra side til side. Akkurat sånn. Og dette lirker lure. Få denne bremsen til å slippe opp. Og etter hvert kan du gå opp i firefotstående og jobbe med det samme. At du kommer opp her og jobber. Og det bare... Men dette er alt? Han skal bare ligge litt sånn? Vi har, i boken så har vi med fem øvelser for det. Så vi har tatt de fem mest effektive øvelsene. Og så har vi en øvelse som vi ikke får vist på TV nå. Det er spesielt de som står og ser at de er litt sånn krokredet og ikke klarer å strekkes ut i hoften. Og de som har gjort den av utkomst, så bare, den er ren magi for ryggen min å få tilbake. Og den står i boken, og fikk henne så har jeg ikke vist den her. Nei, men også Lennart Andenes, det beste av alt er jo at mange av disse tipsene får man jo helt gratis. Man kan gå inn på dette nettstedet som du nevnte, ryggbok.no. Der ligger altså nesten alt av det vi har vært innom nå, ja. Pluss mye mer. Du har ikke betalt 5 flate øre. Du har det bra, eller? Ja. Da er det bare armen i været. Da bare går jeg bort til kjøkkenet. Takk for at dere kom. Takk for at dere kom.